Bra. Jeg tenker å klappe, for de har ikke svart ennå. Men da skal vi ønske velkommen til alle tre er medlemmer i energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Det er Stefan Heggelund fra Høyre, det er Ruth Grung fra Arbeiderpartiet, og det er Une Bastholm fra Miljøpartiet De Grønne. Nå kan dere klappe i hvert fall. Velkommen. Takk for det. Takk. Nå tenker noen, har de blitt gjort oppmerksom på at dette var det de skulle snakke om? Og det har de i går kveld. Ja, i går kveld. La oss begynne ytterst med posisjonspartiet, sitter i regjering. Gå rett inn i det. Hvis du skal reflektere rundt det ansvaret som dere politikere har nå de siste 10 årene til å gjøre det riktige, hva tenker du da? Veldig stort. Men jeg tror vi må innse alle sammen at politikkens rolle, enn hvor viktig den er, så kommer ikke politikken til å klare å løse det alene. Og det er derfor det er så oppmuntrende å være på en konferanse som denne, hvor man nettopp ser på denne sammenhengen mellom hva markedet får til, næringslivet må få til, og de politiske rammebetingelsene som må på plass. Og det vi vet er at hvis vi skal klare å nå de klimamålene vi har for 2030, så vil ikke markedet klare det alene. Det vil være helt umulig. Det vil være en omstilling som er så stor og som skal gå så raskt at det mangler sidestykke i historien. Og jeg tenkte på at når vi sitter og diskuterer hva som skal være målet for 2030, ikke sant? 45%, 50%, 55%, noen mener 60% og så videre. Hvis vi bare tar utgangspunkt i det som er EU-avtalen, som er 40%, eller det som står i Granavolden, som er 45%, det er så enorm omstilling. Mm. At når vi bare kaster ut disse tallene, så høres det, ja, det kan vi klare, og så videre. Men bare 40%, som er liksom minimumen vi har nå, er en så stor omstilling at markedet ikke vil klare det alene. Og da må de politiske rammebetingelsene være der. Og det er et veldig stort ansvar. Og nå har du skjønt det. Ja, jeg håper jo jeg skjønte det før jeg kom opp på scenen her. Og at jeg har klart å gi uttrykk for at jeg har skjønt det tidligere. Mm. Une, dere mener dere kanskje, dere er jo det hele deres eksistensgrunnlag, bygger jo på det ansvaret dere mener at politikerne ikke tok. Ja. Nå er dere sentrale, i hvert fall den nasjonale politiske debatten. Hvilke refleksjoner gjør du deg rundt det 10-året vi står overfor og deres ansvar i det? Ja, altså det kjedelige svaret på politikernes rolle er jo det rammebetingelsene. Prise CO2 mer, bruke offentlig innkjøp mer, sørge for reguleringene som trengs, og legge penger på bordet der det trengs. Og på alle de områdene mener jeg at vi fortsatt har en lang vei å gå, eller det vet vi faktuelt også fra framskrivningene Norge har akkurat nå på hva dagens politikk fører til av utslippskutt. Men et mye mer spennende svar egentlig er jo, hvorfor er vi ikke der? Mm. Så også et, kanskje det aller viktigste barrieren akkurat nå, tror jeg, for den politiske på en måte, omstillingen som vi også skal gjennom da, på Stortinget, er et oppgjør med den kulturen, den politiske kulturen i dag på Stortinget, som er noe veldig annet enn det vi har gjort i Oslo, for eksempel. Det vi har gjort i Oslo er å ta politisk ledelse i den omstillingen, være tydelig på hvor vi skal, forplikte oss gjennom klimabudsjettet, for eksempel. Legg hodet på blokka og si det her er det vi skal få til. Kjeft på oss om vi ikke får det til. Og skape en offentlig debatt som er mye mer åpen og forpliktende også for politikerne for hvor vi skal. For jeg opplever som miljøpolitiker da, på Stortinget, jeg sitter i finanskomiteen og energi- og miljøkomiteen, jeg opplever veldig ofte at debatten om klimapolitikk handler om å skyte ned forslag om klimapolitikk, uten at man klarer å komme med alternative gode forslag. Eller realitetsorientere dere klimapolitikere, som man ofte sier. Ikke sant? Ja, men jeg tenker altså, det må bli en ramme for enhver debatt. Akkurat som en ramme at vi ikke skal overskride budsjettet vårt. Det pengebudsjettet må være en ramme at vi skal få til de her utslippskuttene. Så hvis du da mener at det ikke er lurt å ta opp bensin- og dieselavgiften, ja, så må du komme med et annet forslag som forskerne viser at klarer å kutte like mye. Og der er vi ikke i debatten i dag, og det tror jeg jo handler om at det å erkjenne det er forpliktet. Mm. Og da er vi litt inne på det spørsmålet du innleder med, som vi kommer tilbake til, med om vi egentlig tør å stå for den radikale nok klimapolitikk. Ruth Grung representerer Arbeiderpartiet, og allerede, eller det som av og til omtales som en av de siste ideologene i Arbeiderpartiet, Ralf Steen, som det er skrevet en stor biografi om nå, snakket allerede på 60-tallet om
at vi i ferd med å kjøre ut for veien når det gjelder klima. Han sa det på 60-tallet. Og så har jo Arbeiderpartiet levd i denne avhengighetsforholdet og det gode med industrien og så videre. Du skal få lov til å svare på det samme spørsmålet. Hvordan kjenner du det ansvaret tynge nå når vi har realitetsorientert oss på en helt annen måte enn vi gjorde bare for 10 år siden? For det første så ser vi det at vi erkjenner at utviklingen går mye hurtigere. Og det bildet og det som skjedde det siste året gjør jo at det er større handlingsrom og folk forstår at det må større endringer til. Og på den ene siden så tror vi at det viktig å løfte bunnkravene, minimumskravene, gjennom innkjøpsordninger, gjennom CO2-utslipp og så videre. Men samtidig det jeg savner, det er jo å ha egentlig de der fyrtårnene og så større rom for det. For det er liksom sånn på det hjemme. Hva mener du med fyrtårnene? Altså at virkemiddelapparatet sier det at innenfor det og det området der, sant, det er ikke nok å bare ha minimumstandardene, men vi legger større rom i forhold til å få fram de som får store endringene. Sånn som var akkurat nevnt nå, at man klarer kanskje i Norge å løse det som kanskje den største utfordringen for til skipsfart, det er langtransport med grønn aluminium. Det er egentlig næringslivet som har gjort, men vi har ikke klart å lage de rammene som gjør at det gir det store rommet til å få det til. Men tilbake til utgangspunktet, du sa et eller annet om en erkjennelse. Er det sånn at den erkjennelsen som Bjørn Haugland var inne på, ja, og vi har kanskje stresset det for mye når vi snakker om at 2019 har vært så viktig år. Det sitter mange her som har snakket om dette her i 10 år. Det hører nesten litt sånn flåst ut å snakke om at det har skjedd noe det siste året, men det har det da virkelig gjort. Har det gått opp et lys i Arbeiderpartiet også siste året, for å stille litt mer konkret? For å si det sånn at spagaten er blitt større da, mellom det å være på, altså, sikre oljeindustrien på den ene siden, fordi at de har stått for alle innovasjonen og inntektskildene, og på den andre siden klimarealitetene. Mm. Så det er den store utfordringen til Arbeiderpartiet, er å forene de to, og så klare, men så jeg sa innledningsvis, i og med at vi nå har klart å se at det skjer så store endringer både på hvem som vil investere, hva de vil investere i, så tror vi at grunnlaget for å få til et skifte er mye bedre tilrettelagt, og da blir politikernes rolle enda viktigere. Ok, Stefan? Ja, bare, der skjedde noe nytt i norsk og europeisk klimapolitikk som alle vi som står i dette panelet er enige i. Ikke alle på Stortinget, men alle vi i panelet er enige om det. Og det er å få en helt fersk regjering, Stefan, som er ja. Nei, men det har skjedd, altså, i fjor så vedtok vi å tilslutte oss denne EU-avtalen. Mm. Hvilke konsekvenser har det? Jo, det er noen konsekvenser som er blitt etterlyst her på scenen bare i de siste foredragene. Det ene er at Norge skal ha klimabudsjetter hvert eneste år. Vi har så vidt begynt med det i statsbudsjettet for første gang, men det skal bli mye bedre, det skal bli mye mer nøyaktig, det skal bli mye mer omfattende, og de klimabudsjettene vil være der hvert eneste år. Så er det en annen ting som er veldig viktig, og det er at før så har det vært sånn i klimapolitikken, at når du har nærmet deg årstallet for et mål, og du ikke har vært i nærheten av å nå det målet, så kan du bare skyve på målet. Men det går ikke an lenger. Altså, vi har signert en avtale som sier at hvis vi ikke når målene våre, så kan vi få sanksjoner mot oss av de andre EU-landene. Så vi har ikke noen valg. Vi må nå målene nå. Det er ikke bare det. Klimaministeren, både den forhenværende og den nåværende, har jo sagt at vi skal presse EU opp til 55%. Og det skal vi også gjøre. Så ikke sant? Og det, så det har skjedd en endring i dynamikken i klimapolitikken som gjør at man må lykkes på en helt annen måte enn tidligere, både fordi vi får disse klimabudsjettene, og fordi at det ikke lenger er mulig å skyve på målene. Og så blir det jo spennende nå, det kommer vi sikkert litt tilbake til etterpå, men så blir det jo spennende når vi da fra regjeringens side inviterer til klimadugnad og nytt klimaforlik, ikke om mål, men om de tiltakene som er nødvendige for at vi skal klare å nå 2030-målene som kommer nå gjennom Klimakur 2030. Ok, Une. Jeg tror vi skal slutte å snakke om klimadugnad, for dette er ikke frivillig. Alle skal med. Og grunnen til det er jo at det å ikke gjøre noe har så utrolig alvorlige konsekvenser for dine 5 barn, mitt ene barn og alle andre som skal vokse opp i denne verden, og særlig dem som har minst. Til og med i Norge er det sånn at det er den bonden som allerede lever på marginen, som kommer til å merke flommen mest, ikke sant, når han mister avlingene sine. Eller hun som ikke fikk forsikret huset sitt, og som får den skaden på taket etter ekstrem nedbøren. Altså også i Norge så får vi ekstremværet, men altså globalt så er det jo aller, aller mest urettferdig. Sånn at jeg tenker at vi er nødt til å ha, altså, jeg blir fortsatt så forfjamset over den mangelen på tillit til at befolkningen vår, bedriftene, offentlig sektor, er villig og har lyst til
og være med på omstillingen. Og jeg opplever at vi alt for rask med å gå ut og på en måte problematisere og se på barrierer når det kommer til klimaområdet, I stedet for å se på mulighetene. Og det som så befriende med på Enova-konferansen, at her møter du næringsliv, og næringsliv mye flinkere til å se på hva mulighetene rundt neste sving, og ta innover seg på en måte realitetene som ja, et par meter fram, for å kunne være konkurransedyktig. Men det samme bør vi politikere gjøre, fordi også Norge AS skal gå rundt om noen år, og jeg mener at eller omstillingen også av eller utfasning av olja da, som vi ofte I debatter om handler jo nettopp om det. Det handler om skal vi sitte og vente på det? Så skal vi fortsette å investere nå I ny leting av olje og gass hvert år av totale investeringskapitalene I Norge, altså av totalkapitalen I investeringer, så går fortsatt 70% av det til fossilt. Så det, nei, unnskyld, det 7 ganger mer som går til fossilt enn til all annen industri. Okay. At det vi må ha mye mer tillit til at befolkningen ønsker det, og de barrierene som der, det klarer vi å komme oss rundt. Ja, ikke bare tillit, som du var inne på. Deler av næringslivet, I hvert fall deler av næringslivet, mener at det henger etter. Finansbransjen har jo sagt at vi kan ikke sitte og vente på politikerne. Vi må sette noen gjerdestolper selv og si at klimarisiko for eksempel ekstremt viktig. Men så må dere ha dere med dere også da, og finanstilsyn og alle disse tingene. Men ok, så dere klar over ansvaret. Jeg har lyst til å gå videre til det. Spørsmål nummer to. Klarer dere å stå I det? La meg bruke et eksempel uten å gå helt liksom av skaftet på vindkraft igjen. Men det noe sånn at hele vindkraftbiten startet jo med at alle var enige. Alle var enige. Så ble det bråk. Og da var det ikke så veldig mange som reiste seg av politikere og sa at, vet du hva, nå står vi I det, dere. Nå står vi I det. Hvorfor det? Hva det som skjer I politisk dynamikk når noe blir fryktelig upopulært, men allikevel fortsatt viktig å stå for det? Jeg venter litt med deg, Une. Så ivrig ut. Stefan, hva det som skjer? Jeg kan bare si at ikke for å lage noe polemikk her nå, for vi skal ha en refleksjonssamtale, men det ikke MDG som de mest vindkraftpositive på Stortinget, det kan jeg bare si. Men når det gjelder hva som skjer, nei, det veldig artig at du spør, fordi den som vet det fortjener veldig mye penger. For 3 år siden, så vedtok Stortinget energimeldingen. I den så var Stortinget enstemmig opptatt av at man tenkte en nasjonal ramme for vind. Det skulle ikke være en utbyggingsplan. Senterpartiet sto på Stortingets talerstol og sa at dette var viktig for mer forutsigbarhet for vind. Jeg klarer at vi ikke har Senterpartiet her. Så kommer nasjonal ramme, og da det ingen som vil ha den lenger. Og så sier vi det, ok, det greit. Det var ikke nødvendigvis en fasit for oss det, men vi skal selvfølgelig bruke den kunnskapen I å se om det går an å gjøre noen endringer I konsesjoner, slik at det blir mer forutsigbart og mindre konflikt. Det som helt åpenbart, det at Norge trenger også Norge trenger å produsere mer kraft. Men spørsmålet gikk mer på hvorfor det ingen som nå ser ut til å stå I det? Når det alle var enige om. Altså, ikke gå ned I vinddebatten, men jeg mer interessert I dynamikken her. For dere har et problem når dere skal stå I upopulære avgjørelser, ta nye upopulære avgjørelser, allikevel dere opptatt selvfølgelig av oppslutning. Ruth, du kan reflektere litt rundt det, for det jo også med den enorme spagaten Arbeiderpartiet står I. Ja, men det har vi lært av den biten. Og det at da var vi veldig oppspå, og vi klarte å legge til rette for rammebetingelsene først. Og det egentlig det som manglet litt grann nå, for det første så kom jo den midt I en lokal valgkamp. De pekte på noen områder hvor folk oppfattet at det var der det skulle bygges. Men hadde man lagt rammebetingelsene først I forhold til hvor mye legger vi igjen lokalt av verdiskapningen? Hva betyr det? Hvilken påvirkning har man? Har man et rammeverk på samme måte som plan- og bygningsloven, hvor du har påvirkning lokalt? I stedet for, altså jeg kommer fra regionen med Hardangermastene, sant? Altså skulle du tro de hadde lært I forhold til hvordan du bare høser på og så sier sånn skal det være, I stedet for å gå I dialog med lokalmyndighetene. Så jeg synes det har gjort veldig mye pedagogisk uklokt, som gjør at det vanskeligere for oss også å stå oppreist. Men for Arbeiderpartiets vedkommende så har vi sagt at vi ønsker vindkraft, både til havs... Bare det ikke blir for problematisk. Nei, men på de rette områdene. Ja, men vi var jo enige om de rette områdene. Jo, nei. De pekte på store områder, sant? Sånn at det lokale initiativer, og ikke minst at de sitter igjen med del av verdiskapningen I trolig alder. Ja, bare jeg insisterer på å løfte blikket hele tiden. Det politisk håndverk. Jo, men å stå I det, og tørre å ta balansen mellom å ta upopulære avgjørelser I en tid hvor populistene på en måte stikker av med seieren ofte. Une. Ja,
beste måten å unngå at politikken blir for populistisk, å la være å være populistisk selv. Og havvind begynte vi å snakke om i 2012, og da jeg husker veldig godt et klipp fra Lan Marie Berg, som møtte Torp på TV i lokalvalget i 2015, og ble harselert med når hun nevnte havvind som et sånn viktig potensial for Norge, som, hvor vi kan bruke kompetansen som vi i dag har innen olje og gass, fordi vi gode på installasjon etter havs. Så det jo, nei, grunnen jo, tror jeg, at det der med, som jeg kalt tillit i sted, da, men som for meg forskjellen på det å på en måte jage litt etter komfortzonen til oss alle, fordi vi alle ønsker jo helst å tro at det vi gjorde i forrige års, det var riktig. Sånn vi som mennesker, det også politikere. Vi ønsker å tro at sånn som vi har styrt Norge hittil, det har vært riktig. Og vi må på en måte tillate oss å gå ut av en komfortzon og gå ut og lede. Og jeg mener for eksempel, annet eksempel enn vindkraft er jo bompengeopprøret som var i lokalvalget i fjor. Det ble jo veldig brått slutt når lokalvalget var over. Og jeg det her heller ikke ment på Levi Stefan, men jeg personlig helt overbevist om at grunnen til at det ble så stort var at Erna Solberg og regjeringen ikke gikk ut og sa «Folkens, dette grunnen til at vi har bomringer i byene». Ja, det skaper en bedre by, det gjør at lufta blir bedre, det gjør at kollektivtransporten kommer fram, det gjør at skoleveien blir bedre. Men i stedet for så ble man på en måte veldig sånn usikker, og så sa man sånn, ok, her har det kanskje gått litt fort. Det har kanskje vært noe arbeidsuheld. Og da mister vi jo tilliten til de viktige miljøtiltakene. Og akkurat innenfor miljø og klima så har det blitt veldig lett å gjøre det, fordi at effektene av klimaendringene er jo litt mer, på en måte litt mer vag. Ja, de har begynt å bli konkret for oss. Vi har begynt å få dem i fang i Norge også, men sammenhengen mellom de valgene vi tar her og nå, som personer, bedrifter og politikere, og effekten er jo mindre klar enn om du kan telle en sykehuskø, for eksempel. Stefan, altså, dette her viser jo hvordan klimadebatten og klimapolitikk påvirker alt i samfunnet. Fordi nå er ulikhetsdebatten blitt en del av klimadebatten. Mm. Altså, hvordan skal klimapolitikk, hvordan kan man gjennomføre klimapolitikk som ikke fører til mer ulikhet, der de som har minst ressurser bærer store økonomiske byrder av gjennomført klimapolitikk? Og det er et viktig poeng. Og derfor så er vi nødt til, ja, vi skal ha en politikk som gjør at forurenser betaler, og derfor skal vi gjøre det dyrere å forurense hvert år. Men samtidig så må vi ha alle med oss. Hvis vi ikke fører en politikk hvor man klarer å gjøre det, ja, da kommer de store protestene, da kommer de store demonstrasjonene, og da forsinker man arbeidet. Så det er viktig å ha det i mente, men la meg bare si. Ja, okay. Jeg er veldig for havvind, jeg er for at vi skal bygge mer fornybar. Jeg tror en av løsningene på den utfordringen vi har fått nå, og hvis man liksom tror at havvind er helt konfliktfritt, hør hva fiskerinæringen sier om de områdene som de er opptatt på havet. Så mener jeg, det ene er at trepartssamarbeidet er en nøkkel. Som på alt annet i norsk politikk, så er vi så privilegierte at vi har parter som snakker sammen, samarbeider og klarer å bli enige. Det kan vi også overføre til. Det må vi også overføre mer i klimapolitikken. Det må være krevende å være ved Arbeiderpartiet når han har høyrepolitiker som snakker om ulikhetsdebatten, trepartssamarbeidet. Det er krevende. Men det har vært veldig kjekt, og vi ser jo resultaten at han gjorde det i praksis. Da. Men det er jo ikke det som skjer. Men bare for å avslutte populismeviten, ja. Det er jo noen som sier, ikke sant, i politikken, eller i hvert fall vet at målet heller i mille, i den forstand at man må være populistisk, man må lytte til folk, man må noen taktiske vurderinger for helt til å komme til makten, for å da sette i verk med det som på en måte er, man må ha makt for å kunne gjøre det. Er det, ja, nå var du kjapt oppe, er du enig at det er at man kan se på det på den måten? Ja, men grønn politikk er så utrolig mye mer populært i det du gjennomfører det. Enn om vi bare snakker om det og problematiserer. Og jeg helt overbevist om at både, altså det tre store utfordringer egentlig med en kjapp klimaomstilling. Det jo verdiskaping av arbeidsplassene, det distriktene som skal henge med, der de mer avhengige av biler, med modeller som ikke har kommet igjen nå, og den sosiale dimensjonen. At vi har noen som har så lite penger i Norge, at de vil merke for eksempel en økning i bensin- og dieselavgift mye mer enn andre. De tre tingene klarer vi å komme oss rundt, og vi foreslår jo tiltak, ikke sant? Vi foreslår for eksempel for dem som har minst, ja, la oss da putte masse penger på bordet til leasingstøtte for elbil til de familiene. Vi vet hvem de er, vi har statistikken i Norge, vi kan finne ut hvor de bor, vi kan gå og snakke med dem til og med. Altså, det er noe med å lete etter mulighetene, og ja, ha klart for oss hva som er barrieren og hva vi skal passe på, men da må vi heller legge politikk på bordet for å løse det. Ikke gjøre det en unnskyldning til å ikke kutte nok utslipp, eller gjøre de tiltakene vi vet at funker. Rutt.
Altså det helt avgjørende å få folk med seg på endring. Og det gjelder både i næringslivet, det gjelder folk flest, og ikke minst i forhold til strømprisen, for det var nevnt tidligere i dag. Jeg tror det veldig sårbart hvis de ser, og veldig mange opplever at det de som skal betale for omstillingen. Så vi nødt til å lage modeller hvor folk sikre på at vi sikrer en fordelingspolitikk, sånn at ikke de bare merker det på strømregningen, men tilrettelegger. Men fordelen med det, unnskyld. Ja, kom igjen. Nei, for det vi også har sett at for eksempel på elbil så det jo bare de rike stort sett som kunne investere i det, sant? Så du har fått en skjev for det. Nei. Jo. Det det. Nå får vi litt sånn brittisk stemning her nå, det er bra. De som bor i borettslag, de har ikke mulighet til å lade der de er sånn som det er, og det er ikke til rette land. Ja, men de har mulighet til å kjøpe elbil, for den koster ikke noe mer. Men, nei, men de må jo lade en elbil, ja, og den strukturen fungerer ikke. Ok, men rent bortsett fra akkurat det siste her nå, så var det ikke noe særlig forskjell å spore i det ideologiske. Man snakker om alle må med, man snakker om det du snakket om, alle enige om dette her. Men klima ikke ideologi. Nei, men tiltakene jo preget av ideologi. Klimapolitikk ikke ideologi. Altså, jeg tror det viktig å huske på. Stort sett i det store bildet så vi tre og flere andre partier på Stortinget enige om veldig mye av klimapolitikken. Og så det noen ting som vi uenige om. Blant annet hvor langt staten skal inn og kjøpe opp, eller hvor mye staten risiko staten skal ta i enkelte prosjekter og så videre. Men poenget jo at i det store og det hele så vi ganske enige, og det derfor nå kommer Klimakur 2030 som Sveinung Rotevatn varslet også her i går. Nå kommer den debatten, fordi at det man ofte mangler litt i sånn klimapolitikken at man snakker om fornybar eller en del andre ting, det jo alliansepartner mot den store strømmen av protester som ofte kommer. Så la oss sørge for at debatten om Klimakur 2030, om de konkrete tiltakene for hvordan vi skal klare å nå 2030-målene, la oss sørge for at for det første at den blir så bred som mulig, men også at vi som politikere blir så enige som mulig. Det det vi prøver på her da. Ikke løsningen, fordi okay. At da får du en forutsigbarhet i den politikken. Veldig kort, for vi skal ha med det siste spørsmålet mitt også. Så, ja. Altså det på fordelingspolitikk det store skillet er. Og det nevnte jeg i forhold til elbildet, i forhold til borettslag og så videre, og rette inn. Men det som jeg tror er løsningen er også, for det som skremte oss var jo den statistikken som stod på slutten her, hvor vi var helt i bånd, i forhold til eksport. Og der savner jeg at den trepartsbiten gir resultater i forhold til og mye tettere dialog og i forhold til utforming av virkemidlet, sånn at vi virkelig får fart på industrien og klarer å få teknologiutvikling. Der ligger vi litt bakpå. Det er et veldig viktig poeng, og så må vi faktisk også la fornybarnæringen få lov til å eksportere, for det også bra for norske strømforbrukere. Det jo trist at det har blitt en debatt i Norge om det at vi har kraftutveksling, hvor vi selger vår egen strøm når det dyrt og kjøper når det billig, at det noe som negativt for landet vårt. Veldig kort, Une, før siste bolk. Ja, og til det siste der jeg og Stefan enig, og det blir en veldig viktig debatt fremmer altså, om utenlandskablene. Men det jo ikke sant at vi stort sett enige, og grunnen til det jo at klimapolitikken, og både måtte komme i penger vi klarer å legge på bordet til klimaomstilling, til risikokapital, til å skape et innlandsmarked for havvindutviklingen vår, alt det jo også avhengig av hva annet vi klarer å si nei til. Og jeg mener vi skal være såpass djerve, eller vi jo det da, og håpe også regjeringen kan bli det, til å si sånn, nei, akkurat i det her tiåret, så det ikke tiåret for en ferjefri E39 til mange hundre milliarder kroner. De pengene bruker vi annerledes. Vi investerer heller i hyppigere, elegante, kjappe ferger som er elektrisk. Vi skal bruke pengene på at ferjeprisene er lave nok, så folk kommer seg rundt til billige nok busspriser, til alt det andre. Som, ikke plukke opp noe av det hun sier nå. Og vi blitt verdensledende på elferger, nettopp på grunn av smarte rammebetingelser. Ok, men hør nå. Jeg skal inn det siste, for dette lovte jeg de som sitter her. Når politikkutformingen skjer på Stortinget, når programmene skal utvikles, når man fra regjeringsposisjon sender ut NOU-er på høring, setter sammen brede kunnskapsrike utvalg, sender videre til Stortinget, hvordan henter dere inn kunnskap for å utvikle politikken deres? Hvor kunnskapsbasert er det? Det vet jeg, er det mange som lurer på. Kan dere si noe kort og klokt om det? Altså det letteste du kan gjøre som politiker å bli fanget inn i stortingsboblen. Det bare å bli sittende på kontoret. Så vi vil reise rundt så mye som mulig, møte bedrifter, møte forskere, og at det utslagsgivende for hva som blir den endelige politikken. Og så må man av og til gjøre noen politiske vurderinger, fordi at det hender av og til noen kommer med forslag til oss som er veldig bra for dem som foreslår det, men kanskje ikke så bra helhetlig sett. Men at vi må reise rundt mer også enn det vi gjør i dag,
Send oss en mail, så kommer vi på besøk. Une? Ja, det den viktigste oppfordringen jo egentlig, vi jo, i hvert fall hvis jeg snakker for meg selv, så vi som folk ellers, og har lyst på kunnskap. Sånn at, så det jo mer en sånn tidsklemme, egentlig, for min del. Stemmer dere Miljøpartiet Grønne, så blir flere på Stortinget flere som kan gjøre det i jobben. Men nei, vi har jo, ikke sant, det, jeg snakker på vegne av opposisjonen, og vi får jo mye informasjon fra regjeringen som kommer med saker de leverer. Mm. Det leser jo, og vi håper jo at forvaltningen og regjeringsapparatet har nok dialog, og vil gjerne bruke trepartssamarbeid enda mer, Stefan. Men så er det også sånn, ikke sant, jeg skulle gjerne vært på en av konferansene hver dag. Men det er jo også noe med at det å ta beslutningene tar tid. Det er verdivalg også. Ruth, helt til slutt. Ja. Helt til slutt, du må også svare på det. Ja, jeg er først og fremst veldig mye ute i bedrifter, i interesseorganisasjoner. For jeg synes jeg lærer faktisk mer der i direkte dialog. For det er jo det som egentlig kjennetegner norsk industri, det er den endringen som skjer dag for dag. Og hva er så drivere? Og så prøver vi å utfordre virkemiddelapparatet i forhold til hva som hindrer, som jeg var inne på innledningsvis, hvordan klarer du å lage de toppene. Men så må jeg også si det at Norge er kjennetegnet at de NOU-ene er helt særnorsk, at vi har så breie utredninger til saker, og så gode... Men da må vi ikke avfeie den kunnskapen når det kommer til Stortinget, da? Nei. Nei. Håper ikke vi gjør det heller. Nei. Og så bare avslutningsvis, så kom jeg fra Nordisk Råd i går, og da fikk vi akkurat den... Både fra den danske regeringen som ga oss innspill på de avtaler som er gjort med direkte næringsaktører. Det har jeg veldig stor tro på. Så det å hente ideer både fra dansken og svensken, og finne for ikke minst, de har kommet mye lenger enn oss på sirkulær økonomi og på nye forretningsmodeller. Så det er kjempespennende. Helt kort, du sa. Ja, jeg har bare lyst til å si at jeg tror faktisk, selv om vi alltid trenger mer kunnskap, så tror jeg ikke det er hovedproblemet. Jeg tror hovedproblemet er politisk vilje og djervhet, og det du var innom med populismen, som vi kunne egentlig snakket om hele tiden, eller hele debatten her, fordi det er et enormt stort problem akkurat nå, mener jeg, og med det nye Stortinget, da, med, ja, nå er ikke det partiet her, men vi har fått et nytt parti inn i Stortinget som ikke sitter i regjering lenger. Og det blir en, på en måte, utfordringen blir å på en måte vise, mener jeg, at vi politikere må vise folk veien mye mer. Ta folk i hånda og hold den hånda. Både bedrifter og enkeltpersoner og offentlig sektor som skal gjøre investeringer og vise hvor vi også kommer til å være om 10 år, at vi forplikter oss når de må forhandle med andre. Jeg mener godt at opposisjonen liksom skal snakke om at dette handler bare om politisk vilje, for da liksom legger man et press på posisjonen og sier at vi ikke har politisk vilje, men det har vi, og det mener jeg også reflekterer til den politikken som føres nå, og at vi skal forsterke klimapolitikken hvert eneste. De som i Miljøpartiet De Grønne som sier at insisterer på, jeg vet du gjør det fortsatt, at det er et blokkuavhengig parti. Hvor, jeg har lyst til å bare ta det helt til slutt, selv om jeg ikke hadde tenkt det. Altså, med et Fremskrittsparti som ute av regjering, med en stadig mer klimavennlig regjering, mer sentrumsnært, et Arbeiderparti som avhengig av et Senterparti som ikke nødvendigvis alltid viser seg fra den mest klimavennlige side. Hvordan ser dere to, som har vært så enige i hvert fall relativt sett, mulighetene for at et høyre sentrumsnært regjeringsalternativ kan søke mer og mer støtte fra et miljøparti i Stortinget? Den konstellasjonen. Hørte at hele salen var det. Eller var det bare en? Men hva må dere si noe om det? Altså... Man går seg så vill i disse blokkene. Hva er det? Er det noe dere snakker om? Det er så svær, vet du. Det er det som er problemet. De har ikke lyst til å svare på det, vet du. Jo, men vi vil jo søke... Vi er jo nå hos alle, ja, jeg vet det. Vi er en mindretalsregjering, og vi skal søke flertall. Ja. Vi trenger mer enn én representant til for å få det flertallet. Men fruktbart samarbeid mellom et insisterende blokkuavhengig Miljøpartiet De Grønne kan vel være mer interessant for et mer grønnere sentrumsregjeringskonstellasjon? Det var det jeg spurte om. Altså, vi har en blågrønn regjering, vi skal føre god klimapolitikk, og vi vil gjerne ha med MDG på å gjøre det. Jeg visste at jeg ikke ville få svar på det, men... ok, så det beste jeg leser ut av dette, eksperimentet, de er veldig bevisst sitt ansvar. De skal stå i det nå, herfra ut, og de er kunnskapsbaserte. Det fikk vi minst tid til å snakke om, men de lover også at de er det. Og da fikser vi det da, sammen. Tusen takk for at dere kom.